Hei, jeg heter Stine Nikolaisen. Jeg driver med langrenn og går på Vang toppidrett I Tønsberg. Mine beste resultater seier I K1, langdistanse og sprint I sesongen 2015-2016. Jeg kom også på en 33. plass sammenlagt I Norgescupen for juniorer. Målet mitt å utvikle meg til å bli en av verdens beste utøvere. Jeg ønsker å bli en del av neste generasjon, der jeg kommer på landslaget og representerer Norge internasjonalt.